comen tiendas de brujetes y estas. Jeg heter Emre Kristoffer Solberg. Ja. Det er folk som ikke har vært så mye her på biblioteket. Tusen hundre. Eller 300 kroner. Hvis man ikke har bok. Hvis vi ikke har en... Hvis vi ikke vet så mye, da kan vi reise til biblioteket. Vi kan få hjelp av de som jobber her, biblioteker. Hvilken dag er det i dag? Det er tirsdag, da er biblioteket i Gøsdal åpent. Ja. Nei, ikke så mye. Men litt på en måte? Ja, litt. Ja. Det må du gjøre fordi jeg elsker meg for tuba. Ja. Du har lyst til å spille tuba på biblioteket? Ja, ja. Det vil jeg. Men ikke så veldig bråkete. Kroner. En krone. Det er gratis. Ja. Yeah.